13 drukna! 13 drukna? Nei! Den er drukna! Åh, det var min tredje favorittkatt. Åh, nei! Åh, nei, nei, nei. Nei! Du, åh, nei! Jeg er ikke mulig å få til livet. Åh, null. Du må forstå at ikke alle kan puste under vann. Det kan ikke jeg, for eksempel. Jeg bare prøvde å... Nei! Hvor er... Nei! Det var støkk under broa. Åh, nei! Under brua? Ja! Åh... Åh... Jeg prøver å finne et univers hvor det ikke overhovedet er min feil. Ok, vi må ha begravelse. Nei, jeg nekter å akseptere døden. Jeg må finne Vito, og så må jeg spørre om han har noe sånn magiske greier som gjør sånn da 30 grunner var livet. Tar du båten din? Ja, det er en nødsituasjon. Ok. Du får noe etterpå. Ok, da kan vi ha vannbegravelse fra. Nei. Det har vi ikke. Ok. Ja, hvis katta er død, trenger vi ikke noe kattehus, som jeg pleier å si. La la la. Vi dverger, vi er liksom litt mer sånn hundefolk, vi. Er det lov å si? Jeg vet ikke. Ikke si det til null i alle fall. Oi. Tid å lage litt mer jern. Her må ikke jeg dumme ut. Sånn ja. Den gutten, kan man spise det her? Nei. Se på trappa, et nydelig ren stein. Hvis vi kan komme oss opp dit, så har vi koblet til det meste. Da er det null problem, ass. Ok. Hva er jeg venter på, må jeg tro? Hjernen må bli ferdig snart. Kom an. Ja, det er nok for å lage litt granne. Bra, det var akkurat ikke nok til noe særlig. La oss se, vi gjør bare sånn. Sånn. Vi må ha steinhuggeri. Hei-hå. Heisan! Du, jeg tenkte at jeg fjernet kattehuset siden det ikke finnes katt lenger. Nei, det var veldig hyggelig det da. Ja, jeg tenkte at du kanskje ble påmint om den tingen som skjedde før. Ja. Hva Victor sa? Jeg mener selvfølgelig Vito, sorry, han er hårbar. Nei, jeg fant ikke Vito. Jeg må finne Vito. Jeg må spørre om han har noen sånn magisk katt som gjør sånn at katter skal... Har ikke katter ny liv? Jeg tenkte at din katt kanskje hadde 13 liv. Jeg tenkte at det var hele poenget. Nei, navnet på katten er 13-0-3-20. Ja. Er det når den er født? Nei. Det er bare en konkret dato som jeg synes var morsom. Ok. Men, skal vi dra på Vito-eventyr? Skal vi finne han? Ja. Vi må finne Vito. Jeg må lage meg en båt til for some reason, to sekunder. Hvor jeg la det her? Hvor jeg la V-en min? Gud. Der la jeg V-en igjen. Sånn. Ok, min store null. Nå. Er det dags? Vet du hva du skal få? Her er trøst. Tusen takk. Takk for det, det er kul. Ja. Alright. Så da ror brødrene ut. Vito-eventyr, MC-buffet, det skal vi gjøre. Det kan være at han kanskje er i sitt andre hus. Hvor er hans andre hus? Jeg tror det er her borte, hvis du følger meg. Følg etter. Som du ser, så har jeg like sterke armer som en cyborg. Eller, unnskyld, kanskje, jeg vet ikke hva du er. En robot. Et sekund. One second. Ok.
Han prater sånn internasjonalt språk som alle snakker. Nei, men... Jeg ser noen der oppe. Hallo? Hallo? Kan jeg interessere deg i døra? Ja, jeg mangler ei dør. Jeg trenger ei dør. Jeg faktisk veldig interessert i jern akkurat nå. Og så det en jerndør, da snakker vi. Ok, jeg er tilbake. Hei, Sandul. Det var en kar oppe på fjellet her. What? Han kommer tilbake. Hvem er det? Hvem er det som snakker? Det er Steve. Steve? Hei, Steve. Er det døra? Ja, ja. Eller spør du Null nå? Null, jeg spør alle om de er interessert i døra. Jeg er fortsatt interessert i en halv, jeg mener selvfølgelig helt normal størrelse dør, og en jerndør, hvis du har det. Da blir jeg veldig glad. Men hvorfor er døra viktig? Det er for å holde folk over 1,30 cm høy ut av huset sitt. Ah. Det er helt riktig. Og roboter. Og roboter? Er det diskriminerende? Nei. Hva er det du kaster for deg? Jeg vil ikke snakke om det. Ah, nei, jeg vil ha det du kaster. Driver du med slakteri? Ja. Jeg har en bigersjeft. Jeg har en liten bigersjeft på si. I tillegg til døra. Jeg har slakteri, parterapi og døra. Oi, det er en god triangel i dvergesamfunnet. Den hellige triangel. Den hellige treenighet. Ja, steinenighet som vi kaller den. Men... Stein, ja, jeg skjønner. Men ja, jeg har et ståldør akkurat nå, men jeg har andre fine dører. Kan du komme opp hit? Kan jeg vise deg dørene? Vi er på viktig oppdrag. Katten er død. Ja, du, by the way, vi må oppdatere deg raskt. Du kan hive deg med hvis du kan lage deg en båt ut av døra di. Katta til null... Ikke si det så høyt, jeg skal viske det. Katta til null var under vann veldig lenge. Og nå vil han at vi skal gå og høre med Vito om det er noe han kan gjøre med det. Hva kan han gjøre med det da? Se, han kan alt om vann, tenker vi. Og katte burde ikke være under vann i... Ja, du vet havkatt, så lenge at... Ja, det var ikke havkatt. Det er en av problemene våre her. Det var en helt vanlig katt som ikke burde vært stengt under vann. Sånn. Nå skal jeg ikke viske meg. Sånn. Null, jeg forklarte han at han har sikkert lyst til å være med, tror jeg. Jeg trenger bare å ordne meg båt og dør her. Skal vi se. Og i dør, ja. Skal jeg ikke ta med litt trist musikk? Ja, spill noe som du tror 13 hadde lyst til å høre. Oi, da feil litt. Hadde 13 lyst til å høre... Nei. Det er så trist. Ja, det her er trist musikk. Nico smil, Steve. jeg kan skrive under på det tristeste jeg har hørt. Ja, ikke sant? Nå, jeg må snekke i båt. Hvor jævlig mange planker det skal være, da? Ja, man må ha 5 planker. Nei, jo. 5. Jeg lagde 5 båter. Ja, men det hold. Hvor er kattkreket da? Like? Nei. Null. Ja. Er han... Er det ja, null skal vise veien. Jeg tror ikke vi skal til like, jeg tror vi skal til Vito. Ok, er vi klar? Da går gutta! Men, Lampefar, hvorfor har du så mye plass i båten din? Nei, jeg bygde en ekstra stor... Du har en litt større båt, du, enn... Ja. Jeg tenkte det var lurt. Når Alvin satt i båten, så tenkte jeg sånn, oi gud, han kunne trengt en større båt. Fordi han er...
Vito! Ja, ja, ja. Vi kunne aldri trengt en større båt. Vito! Got a need a bigger boat. Det er en referanse fra Hulitropolis. La oss se. Vito! Hulitropolis. Oi. Vito! Åh, oh, jeg stinker. Åh, oh, jeg spiste rotten. Vito! Jeg klarer ikke å være. Oh. Du må ikke ete deg igjen som jeg kastet i vattnet. Åh. Oh. Oi, wow. Ja, Vit, se da. Her kan man rette katten min. Hvor er du? I her, dette. Har du gravd deg ned? Nei, det var bare et stort hull. Jeg tror han er takt sammen med dungeon. Det er jo svite. Åh, oh, her. Du gikk ikke. Åh. Oh. Oi, wow. Ja. Følger litt ekko her inne. Der var det jo. Ja, men de er jo ikke her. Nei, men se, jeg fant den magiske bok. Og det kan gi liv til 13 igjen. Ah. Tror du det? Jo. Mens vi står her, kan jeg interessere deg her i døren? Kan dere døren dette? Grønne, fine, regnte døren. Oi, det er fine døren. Ah, det er fin farge. De er hengslet her og her. Og her og her. Ah, jeg trenger hengslet, det gjør en dør veldig godt. Ja, har ikke en dør hengslet, så er det en lem. Ah, ok, ikke en vegg. Det var jeg liker ikke at du er smartere enn meg. Nei, det er liksom noe jeg kan, og det er... Ikke dverker noe de skal... Ikke dverker noe de smarteste skaper som finnes. Når det kommer til stein, ja. Men ikke kjenner helt. Jeg vil jo mene det da, selvfølgelig. Jeg har ikke møtt noen dere, smartere. Dere må rope på... Jeg tror dere må rope på Vito igjen. Vito! Går han til å rope? Hva hvis jeg synger et Vito? Høgar med Vito! Sånn, ja. Vito! Åh, ja da. Hvor er du hen? Nei. Vito! Nei, han griner på alt, jeg sa. Hvor er du, Vito? Åh, jeg putter stein i tverket. Ja! Vito! Der er du! Nei, Tula. Jeg Tula, han leker. Åh. Vito! Ok, det var et veldig godt forsøk med syngingen. Det var veldig bra. 10 av 10 synging. Jeg prøvde, men det blir ikke så... Jeg blir seks. Da står vi her, en robot, en dverg, og... Jeg kan blæse i hele skjellet her, så kan vi høre. Oi. Dere har en merkelig måte å lage lyd på. Hei. Jeg er ganske sikker på at det ikke var meg, og en robot vet jeg ikke om kan. Nei, robot da, med kanskje fisa. Kom hit. Au! Kan du slå med en hvit? Heldigvis. Det er en sopp. Men, ok. Du, hvit og kajvering har et spunn. Vi sjekker jo andre der. Nei, det er sant. Det er litt skummelt da. Ja, for du er en sånn som er god til å synke, du. Ja, vi er veldig glad i stein, og til slutt så ble vi dverget veldig lik stein. Vi ble steinsmart, steinrik, men også steintung. Ja, steintung. Bare stein. Og jeg har som et livsoppdrag å klare å bygge den første båten av stein som klarer å flyte, men det har jeg ikke lyktes til enda. Hvor mye stål er du trenger for å lage dørene dine, forresten? Det vet jeg ikke. Jeg har ingenting. Jeg er på jakt etter det. Jeg skulle få det hos Null, men han ga meg en blomst i stedet. Han er ikke så smart. Ja, det er jern. Jeg hadde mange kister. Skal vi... Jeg kan jo svømme litt under vattnet og se. Ja, gjør det. Kan støgge lyden der. Se fra båten. Husk. Det er en gris her. Det er en gris her. Men for... Ok, vi er i feil hus på. Oi, vei! Oi, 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 oi! Oi, oi, oi!
Oi, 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 oi. Her er et gris. Ja, oi. Det var ikke... Er det sånn grisene til dere ser ut? Altså, i dvergeriket så ser jeg litt... Hvor det kom fra? Jeg tror det kom her nede fra. Hvor er det? Ja, det var langt ned. Jesus. Har jeg vært her før? Kanskje vi skal fælt dere vampyrene, kanskje? Hva er det skikkelig langt ned? Kanskje vi til... Jeg har aldri vært her. Har du ikke? Har du ikke? Det er masse jern i fjellene. Er det masse jern i fjellene? Jeg gjør kanskje fjellet. Ja, det er. Jeg gjør kanskje fjellet jern. Jeg kødder ikke. Jeg er veldig hype på jern. Jeg har jern. Ja, det er en stor gruve nede. Er den... Å, nei. Jeg tenker at uansett hva vi gjør, så tror jeg at vi forlater denne plassen. Den var ikke så gunstig. Nei. Men, hvordan skal vi komme oss ut da? Oi. Wow. Jeg kan søve. Men vampyrene liker jo ikke... Oi, wow! Hva er liten der for deg? Slutt å åpne rødderen. Jeg hører noe. Ja, hva... Ok, men gå... Du må gå rett frem. Rett frem, hele tiden. Du må rett frem. Hele tiden. Rett frem, hele tiden. Hva er det her for noe? Stå i ro. Det ser ut som en gugga du hadde fått på føtteren her om dagen. Nei, jeg tenker vi skal være fælt her i vampyrene da. Jeg lurer på om han vet å drive med noe rare greier. Oi. Se, vi har... Jeg føler at jeg kan puste under vann nå. Jeg tror... Vi kan jo sjekke. Jeg tror ikke vi hopper ned der. Nei, det er... Eller jo, eller hva er det til regler? Gjør hva jeg vil, jeg er fælt i vampyrene. Hvor er det? Hallo? Hallo? Vito? Jeg er folk her. Hæ? Ah, Vito! Fikk du støv? Vito! Nei, jeg bare sitter på tronen min. Du bare sitter? Vito! Ok, jeg hopper ned. Vito! Det er en helt normal størrelse kar og en robot som skjer etter da. Hvorfor det? Vito, du må komme... Hva er det død? Noe med en katt. Hei. Hei, Steve. Det er riktig. Du, ja. Er det Gud? Å nei! Dverg! Nei. Kan vi høre på at den døde? Ja, det var veldig dramatisk. Du, vent. Jeg kan puste. Ja. Vit og hører meg. Du står alltid på kartet mitt, du lampevarm. Ja, det er liksom det som får meg til å se deg i øynene. Jeg vet ikke hvorfor. Ja. Så ser den ut som den er kjempestor når den står der. Ser ut som? Det ser ut som en kjempe på kartet, ja. På kartet er så lite. Ah, Vito! Vito! Vent litt. Mm-hmm. Ja, jeg er null. 13 død! Hæ? Ja, 13 død! Tallet 13. 13 død? Ja! Og hvordan skjedde det? Åh, tusen takk for døra, jeg skjønner. Han drukna! Har han hva for noe, sa du? Katten drukna! Drukna? Ja! Hvordan svarte å drukne en katt, du vet det? Ja. Det er ikke så vanskelig, du putter den i en sekk, ja. Og så kaster du den i vatten. Nei, Gud. jeg sier ikke at jeg gjør det, jeg bare sier at noen gjør det. Uavhengig hvordan det skjedde, så er han død. Men du, Vito, du er jo... En magisk skapning med masse magi og ting. Ja, jeg er jo det. Kan du gjennomlive 13? Siden han drukna og død her i havet, i vann, så kan jo faktisk henne kan det. Ah, ja! Hvorfor har du ikke hale? Jeg har hale. Ikke når du sitter. Jo, jeg har hale. Da tror jeg du har nødt til å logge litt inn og ut av hjernen din, fordi... jeg har også hale. Dere får ikke skjedd. Nei. Vent litt. Akkurat nå. Ok. Ja, nei, men altså null, jeg tror kanskje jeg kan hjelpe deg, altså. Åh, kan du det? Ja! Det spørs om jeg må ned i det dypeste dype havet for å...
og slå sammen det med havets hjerte for å finne tilbake liv i det døde som har drukna i havet. Ja! Finns det dypere enn det her? Det finns mye dypere. Det hørtes ut som mye arbeid for lite. Det ikke lite, det 13! Det tross alt 13, det null sitt beste venn bortsett fra meg. Men er det 13. forsøket ditt på kattehold, så er jeg usikker. Nei, det ikke 13, så 13 passer jeg. Det gir liksom ikke mening, for katter har 9 liv, så det gir liksom ikke mening at nei til 13 på en måte. Det var nøyaktig det jeg sa! Er det sant? By the way, jeg føler litt at vi burde hjelpe Null, fordi noen bygde en stor steintrapp, jeg vet ikke hvem, som Null satt seg fast i å drukne. Så, nei, nå kommer det nok. En sang jeg har hørt før. Nå griner jeg. Jeg måtte bare... Det er så trist det at du smiler mens du griner. Jeg kan ikke noe for det. Nei. Men, bare griner et sekund. Jeg griner. Åh, nei! Jeg ser her at du kanskje kunne trenge noe det lydisolerte døra. Jeg griner! Hjelp! My cat is dead! Åh, nei! Ok, jeg tror jeg begynner å grine, og det er ikke på grunn av det åpenbare. Jeg griner også. Men, vet du hva? Jeg skal prøve så godt jeg kan med å hjelpe deg, men jeg tror det er en reise jeg må ta alene. Kan du ikke ta med han fyren da? Ta med deg hos fyr? Han bråkat fyren. Er det jern? Hvem som har jern? Ja, har du jern? Vitt, har du jern? Synd at du ikke kan svømme. Dere var noit for underhånden. Jobbe. Jeg når ikke! Jeg når ikke! Jeg når dem kjempelett. Hvorfor er vi den cirka like høy? Har jeg fått noe som helst? Jeg tror ikke jeg har fått noe som helst. Det ligger jo i taket, altså. Nei. Jern flyter ikke oppover, det vet selv jeg. Iron Nugget. Det så litt annerledes ut, sorry. Sweet. Det ligger ikke i taket. Ok, vet du hva? Se her nå. Null. Jeg skal ut og prøve å få 13 tilbake. Åh, nice. Er det noe jeg må gjøre? Nei, jeg tror ikke det. Bortsett fra, du må gi meg en tåre fra ditt triste kinn. Men jeg gir opp at. Ja, kanskje det bare, hjelper at jeg bare drar litt av saltvannet over øyet ditt. Sånn. Ok, ja. Jeg kan gi en tåre hvis dere sier noe veldig trist. Kan du dra saltet 10 ganger til? Jeg tror det hjelper med det saltvannet. Jeg gnidde av skjermen din. Jeg tror det funker. Takk skal du ha. Det er like salt som tåre. Men Null, jeg tror jeg kan hjelpe deg med litt psykologisk ettervern. Psykolog, ja. Trenger du noe på det? Jeg driver litt terapi på fritida. Da skal jeg prøve å få 13 tilbake. Det er ikke beskyttet titel. Hvor lenge tid tar det? Hvor lenge tid tar det? Det vet jeg ikke. Ok, bare. Ja, fette fanget! What? Nice. Han er ikke der enda. Nei, men jeg har håp. Jeg er tross alt. Hva sitter med og venter? Vil ha kamera igjen? Det er artig, men det er køddatt. Så er det nå. Må plukke opp deg før det forsvinner. Hallo, Noah Lampe, for et fint navn du har. Miss Løvesen, det er hyggelig og mega spesielt å se på denne vinkelen. Hvordan vinkel? Det er akkurat ikke høysen og landre, så jeg vet ikke hva du snakker om. Sorgterapi for mista katta. Jeg trenger sorgterapi, ja.
Men det ikke åpent enda, det åpnet før på søndag. Ja, ok, så ligger det, ja, ok. Så det er åpent på søndag, men ikke til vanlig, ikke det motsatt av hele verden. Hva, skjønner ikke hva du mener. Men det er veldig snilt at dere har sånn Iron Nuggets, men jeg vet ikke helt hva jeg skal med en Iron Nugget. Kan du sette dem sammen til... Du setter sammen til hjem, Mark. Ja, det vet jeg selvfølgelig. Jeg er dverg. Lurte dere. Ja, ja. Ok, kanskje. Jeg lagde en kattedør for meg og 13. Ja. Det 13! Åh, jeg samlet 13. Ah, jeg samlet 13. Åh, ja, what? Oi, hjelp! Det to dører, for jeg klarte ikke å fjerne den ene, for den var rett og slett for god kvalitet, så det skal du ha, Stig. Ja, ja, ja. Jeg er ganske god på døra. Ganske? Noe som er bedre enn deg i døra? Ja, det vet jeg ikke, men jeg tar ikke noe for gitt. Ok. Null, er du her? Jeg tror dørmannen gikk gjennom døra, det er egentlig bare mening. Felicity, du har helt rett. Det er alt som er ganske stort. Unormalt stort, faktisk. Hvor er nullen nå? Nullen er her. Jeg tror han har en oppdatering. Det er noe roboter har, tror jeg. Hvordan farger jeg hadde katten din? Hvit. Jeg passer helt på den. Hvit? Ja, så å si. Litt sånn flekka på den. Kanskje i trynet, jeg husker ikke. Flekka i trynet? Det kan bare være. Katten er død. Han vil ikke innse det. Jeg mener at den er steindød. Men det er det. Vi putter ordet stein foran alt da, så... Da, hallo, Null! Da, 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 da. La, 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 la. La, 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 la. Hallo! Hallo! Nei, ikke lass vinne! Nei! Nei, det er ikke sånn du gjør. Du må bruke stein. Sant. Men, menneske, er det sånn at du er til stedeværende på sosiale plattformer som YouTube? Ja. Ja? Hvor helt riktig, Miss Lusen. Lager du parterapi-innhold? Det er en nisje. Ah! En nisje med stor interesse. Hva betyr nisje? Du er en nisje. Betyr det dverg? Betyr det mektig? Betyr det akkurat høy nok? Akkurat, det er det det betyr. Akkurat høy nok. Nei, vi ferder til Mexico. Det betyr til vampyrene. Er det noen som vil være med? Jeg har aldri vært. Er det trygt egentlig? Nei. Men hvorfor går det der da, hvis jeg har det? For jeg tror jeg la igjen noen greier der for ikke så lenge siden. Du vet, du trenger roper til å forsvare deg, så jeg kan... Åja, han kan svømme. Jeg forstår ikke hvor han ble, ja. Det er bare fær og... Vi finner ikke vei da. Vi kan ikke stoppe. Ok, da prøver vi. Tror båten min er her borte? Ja. Ta den tiden du trenger. Ja, jeg skal bare rett på... Jeg skal gå og levere litt i hula mi. Så blir jeg med til vampyrene. Jeg tror jeg skal rekke det før jeg må legge meg, før jeg skal stå opp og jobbe som en dverg igjen. Åh. Det har blitt veldig rart, for etter jeg flyttet hjemmefra, så har jeg begynt å si som en dverg hjemme, så sier vi det. Vi trenger ikke si som en dverg, for det er liksom standard, men... Nei, som... Dere sier bare som? Ja, vi sier som man gjør. Som man gjør. Som man gjør. Du har ikke mat på deg. Nei, vent, jeg har masse brød, nødvendig. Nei, ja. Hei ho, hei ho, hei ho. Til vampyrenes land skal vi gå. Hvor enn det er skal vi gå nå. Hei ho, hei ho, hei ho.
Steve var en merkelig fyr. Men det er veldig fine dører, så jeg skal bytte ut hjemme ut med. Og vi krasjlandet der, ja. Ok. Da skal vi faktisk bare rekke denne døren her. Der, vet du. Ok, skal vi helgardere oss litt der. Seks brød, det holder vel folkens her. Copper, string, det der, og der, og der. Tja, det vel sånn passe. Kanskje plutselig trenger jeg å lage en båt, vet du hva? God plan, Marius. Ok, da lampefart klar, spis et brød. Nei, åh, gud. Glemte å låse døra, unnskyld. Husk å lukke døra, bor i et farlig nabolag. Veldig viktig, folkens. Steinhuggeri, det det jeg driver med. Hugge hakke, hugge hakke. Lichmann. Oi, der var du. Er du klar? Jeg forstår. Jeg er klar. Du har pratet med seg selv, folkens. Jeg er klar som et egg. Hvor var det da, denne robotkaren da? Klar som lampefar, hm? Klar som en dverg. Åh, vi er klar. Men du trenger ikke å kjøre båt ditt. Da har du et problem hvis du bruker båt ditt. Åh, ok, jeg må gå og parkere. Kan du ta med båten? Ta med seg båten? Parkert. Njau. Her er bare noe i trappa jeg lagde i dag. Veldig fin. Boink, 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 boink. Skal du se. Hvor er den? Jeg har fått ny dør. Der er vi. Heisan, IM Forbis og Anette. Au. Nå skal jeg ha tante pose på eventyr til vampyrene, tror vi. Håper jeg. Vet ikke. Ok, mister. Jeg er klar. Hvor er Null? Skulle vi ta den varme? Han skulle det, men han er en... Hallo! Oi! Jeg mener han. Jeg trodde han kom til den hele tiden. Ikke her! Åh, snap. Åh, snap. Åh, okay. Snap. Ok, boys. Alright. Jeg er ferdig. Da er det lange slaget veien til... Det er ikke så langt, det er bare... Jeg skulle ha bratt oppi her. Jeg er enig, det er litt bratt. Hva får vi litt mer kult? Hallo, Åse. Death Herring, lampepappa. Ja, du vet hva, det er man vet. Ja, man er søt når man okay. Er lav. Men vent, jeg er ikke lav. Når man er normalt høyde. Det er Rocky style, let's go! Vær så god, Noah. Kom igjen! Du, Rocky. Rocky, det heter onkel. Ja. Åja, heter Rocky, ja. Ja, for det er en stein, ikke sant, så... Ja. Har du nok køl, da? Jeg hadde 56. Ja. Ah. Jeg hadde 200, bare 56. Åh, jeg har aldri vært så kald plass før. Vi blir vanlig, så er det ganske bra. Er du klar for å gå i lykkehjemmel? Åh, yes. Åh, det var den fineste lyden du har lagd, Null. Det der er sånn lyd jeg hadde når jeg vokste opp langt ut i bakken. Åja, what? Seriøst? Det var beroligende. Ja, så er jeg egentlig ganske så... Er det så oversiktlig? Jeg er som gikk meg vild sist. Gikk det litt vild sist gang? Ja, jeg gikk meg faktisk grunnig vild. Jeg fant kattedyrene, og så skal jeg gå tilbake, og så... Ja. Men hvorfor gikk du alene? Fordi kattedyrene forsvant. Hva så? Vent litt, og så nå redder jeg katt... Nei, jeg liker egentlig kattedyrene. De var veldig hyggelige.
Ja, det er en spennende vinkel, lampefar sin vinkel, Europa, du Death Herring. Forbi løper dere. Hei sånn, Bettina. Wow. Oi. Du kan få sting hvis du spiser fort. Ja, det må synke. Au! Ah, fikk du sting? Ja, ah, det var så jævlig. Ah, det er så typisk. Jeg sa du ikke skulle... Så man lærer, folkens. Her går jeg. Her lærer aldri. Åh, stolt. Vent litt, var det her en blomst, sånn blomst jeg fikk i stad, Null? Den virker ikke særlig sjelden. Jo, jo. Hørte jeg ikke creeperen? Creeperen? Ja. Det er du som er en creeper. Herre. Ja, meg. Hva da? Pass deg, så får du smak på jernhammeren. Det er alvor, herre. Tusen takk, det, Fjering. Men vi må være forsiktige når vi er og ikke romster for mye. Det går kjempebra, Bettina. Det blir en liten sønn stream her, og så storkoser vi oss. Og... Hva? Vi kan ikke romster. Ja, romster er et ord. Oi, det var et rart tre. Ja, det er et ord. Du, jeg løper så fort. Ja, det er. Wow! Ja, det er noe spesielt med skjegget ditt. Det er flott. Ja, tusen takk. Kanskje det fineste skjegget jeg har sett. Wow! Tusen takk. Du har kanskje ikke sett så mange dverger, for jeg har egentlig ikke så fint skjegg relativt. Men her, når jeg ser deres rare tryner, så vi er veldig glad. Det er bra. Alle er forskjellige. Det er helt riktig. Du er. Bortsett fra storebrødre mine, de er ganske like. Aha. Hvor mange brødre har du egentlig? Jeg har 7. Jeg er den yngste i flokken, så jeg har litt sånn... ja, jeg har litt å bevise. Veldig kjekk. Åh, du... Og gulrøtta? Hva er en gulrot? Jeg skal vise deg selv. Hva er en gulrot? Åh, en gulrot. Det er at det spennende ut. Oi, hvem som har bygd de her trappen? Her var godt håndverk. Se, jeg har satt opp skilt tilfellet nå. Treng døra. Å, det rimer. Det er sånn som slempoesi. Det er markedsføring. Ring Stiv, ja. Hva betyr å ring? Ok, never mind. Ja, det er kjempekoselig samfunn her i Blodhaven. Ser du der bortpå? Der er masse jern. Hva er det som har bygget den trappen her? Den får mye trapp til å se lite ut. Wow, jeg løper jo som en gud. Wow. Wow. Masse jern i fjellene. Ja, hvis det er noe, sa det. Hvor skal vi nå? Det er du som er dreien. Null og Steve, hvor er vi henne? Dette var en skummel plass. Det er vampyrenes slott. Må være forsiktig her. Det er fellene. Vær forsiktig så du ikke faller i fellene. Gud, hvor... Og så er det sterkt der 1000 år. Wow. Ekle lampa. Du må hoppe i zigzag. Sånn her? Ja, ja, altså bare gå. Altså gå. Altså gå. Altså gå fra. Hopp. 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 Ja, ja, du klarer deg, klarer. Hopp! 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 Jeg prøver. Hei! Gjør det riktig! Hele tida! Hele veien! Kom igjen! Hopp! Kom opp på dette! Og så må du hoppe over! Over! Og ikke gi deg! Ikke gi deg! Vil du dø? Nei! Du må hoppe fra! Jeg prøver! Nei! Det var slitsomt å hoppe, ass! Det er bare opp til! Dere kan ikke svømme, kan dere? Nei, vi har bygget stoppet det! Jeg kan synke, da! Eller funker ikke en båt? Ja, først kommer oss opp til deg. Fora... Åh, what? Det der går imot... Det der er svart magi. Wait, her er det akvarium. Ok.
enda høyere. Nei, jeg har faktisk aldri vært så høyt oppe for Death Hearing. Tusen takk, Bettina. Jeg prøvde veldig hardt. Heldigvis hadde jeg null til å instruere. Oi! Noen som har tenkt det samme før oss, ser det ut som. Hva sier du? Ah, ja, det var meg, det var meg. Åh, ja. Dæven du, rass. Jeg tenker med alle prosessorene jeg har i hodet. Har du mange? Jeg har oppgradert fra 32 til 64. Wow, det er dobbelt så mye. Ja, det er jo drivlig, ja. Oi, se! En esel! Et esel, mener jeg. Et esel. Wow, chunky. Det var et stort dyr. Chunky? Ja, det var jo bra da. Kan du ri? Kan ikke du ri? Hallo. Åh, det er det villeste jeg har gjort. Den hører jo etter hva jeg sier. Det er ikke sånn en dumme katt. Jeg mener, nei, jeg snakket om noe som skjedde tidligere en annen dag. Ja, ok, det er bra, det er bra. Du må ha en hest. Du må ri inn i krigen som kommer. Hest, ja, men det her er jo et monster. Ja, og en esel, ja. Tror du jeg får låne den hos vampyrene? Tror du det er greit? Ja, ja. Åh. Dette var helt utrolig morsomt. Iha, kanskje æsler går på fellen? Ah! Ja, det tør ikke. Det er litt for deg. Jeg har dvergesamvittighet. Hva du sa for noe? Har dvergesamvittighet. Om vi har samvittighet, ja. Ja. Det er stort tilfelligvis tok det esel der. Du har ikke følt på samvittigheten din. Nei, jeg vil jo gi det tilbake. Ja, men du kan jo låne den så lenge du vil. Altså, vet du hva? Du har helt rett. Jeg tror jeg skal ta og forsikre meg om at det ikke stikker av. Hva er det du gjør? Nei, du har ikke noe tøve. Har ikke noe tøve? Du, man trenger ikke tøv hvis man har stein. Sånn. Men, ja, esel kan jeg hoppe over. Kan esel hoppe over det her? What? Da begynner vi på nytt. Kanskje bare, du har et tøv, Dag? Har jeg et tøv? Jeg har et tøv. Nei, du bare trykker på esel først. Ja. Tror jeg klarte det. Og så trykker du på såpå. Nei, du gjør det bra. Du gjør det rett nå. Jeg tror jeg gjorde det rett. Gjorde jeg ikke det? Nei. Ja, gjorde du rett. Å, det er meg! Ah! Hvorfor er den på meg? Jeg har aldri drevet med sånne her dyr før. Av! Nei! Ah, det var veldig vanskelig det her. Jeg vil ikke... Jeg er redd. Bygge opp. Vi tenkte at det kanskje var litt frekt, men nå har jeg jo tross alt brukt æsle dem, så kanskje det ikke er så frekt i forhold. Nei, det er en hammer til meg i kista dem. Ok, jeg har en plan. Og Müller er monster, se på her. Det er ikke så mye å se på her. Ah, nei, ok, da får du bare stå opp og lukke. Tøft, Marie. Altid spennes med nye jobb. Nei, jeg lærer tverg å ri på det selv. Ja. Er det ingenting interessant her oppe? Jeg har fått nyss fra en liten due at det kanskje ligger en hammer til meg der oppe. En hammer? I kiste. Da må du bare gå opp igjen. Ja, har du lagt igjen en hammer her? Nei, jeg har aldri vært her før. Da er det jo din hammer. Oh my god. Look at her butt. Jeg tror jeg nå nettopp har sett det mest nydelige i hele verden. Hva? Se inn i denne kista. Holy... snacks. Wow. Jeg tror det uttales... mjau.
kom på, jeg har lyst på Mew. Åh, men det sant, vampyren har ikke gjort noe slapp med meg enda. Det Chunky. Hallo, Chunky. Åh, jeg har lyst på den hammeren. Men jeg skal spørre dem om lov. Jeg skal jo tross alt i en begravelse eller konfirmasjon eller hva enn det var. Så. Jeg tror det var begravelse. Ja, nettopp. Men den funker bare når det regner, hammeren. Den funker bare når den regner, eller den skaper regn. Jeg kan prøve den på null. Vent litt. Oi. Prøv. Se på meg. Skal jeg? Jeg er litt redd, men ja. Jeg tror jeg dreper den hvis jeg bruker. Hva hvis vi prøver på et æsel? Som har navn. Så, finnes det et æsel uten navn? Det er, det er noen som er glad i det æselet. Ja, la oss se. Finnes det noe man kan teste mjøv på? Kua. Å, oh, dem døde, ja. Den funker. Unnskyld meg, Null, du sa man kunne hoppe over sånn en stein i det. Ah. Hva jeg fikk for noe? Jeg skulle ikke... My god. Tror du vi trespasser? Dette er det som kalles å gå på området du ikke har lov til. Strunky. Jeg vil ikke. Jeg må legge tilbake for hammeren. Legg tilbake hammeren. Den kan se at du har rørt den da, tror jeg. Hvordan skal den se det? Nei, jeg antar at alle kan som dverger og lukte på metall og sånn, og hva som har vært borti det. Åh. Er det sånne homeopat-dverger da, som... Steinopat, ja. Som stein har hukommels. Åh, ja. Det er en selvfølgelig. Stein er bedre utkommelse enn dverger. Ja. Og jeg husker hva jeg spiste i går. Det var brød. Hva som er det? Hva vi gjør nå? Er dette et sign? Folkens, så skal vi legge igjen en prank. Det var en god dør. Det var en veldig god dør. Jeg installerte den hjemme før vi dro. Jeg så det. Det var fint. Oi. Er det her vårt symbol for at noen har vært her? Jeg tenker det. Ok, jeg tror jeg har et... har jeg noe mer symbol? Nei. Nei, det var det jeg hadde. Nice. Dør meg. Sånn, ikke si til vampyrene hva vi har gjort her, tenker jeg. Det er en god idé. Folkens, ikke se på de vampyrene. De tror nok det er en kar som heter Hampefar som er over her. Jeg er glad vi ikke kjenner en Hampefar i alle fall. må vi ikke hoppe? Nei, du holdt på å gå i felle, ja, jeg så det. Ja, det er bra det. Det er grønne stener. Du må bare hoppe. Ja, men du må ta 360 av og til. Ja. Åh, nei, jeg klarer ikke det. Wow, der. Hopp. Funka. Du kan det. Jeg begynner å bli god på deg. Ja, det er bra. Ja, du er veldig flink. Det er sånn på. Det er sånn skjer. Jeg hadde meldinger om at esle skjeder seg og hater liv i fangenskap. Du sier noe der. Jeg hadde jo vært stein... Jeg har litt løst på det esle. Det er det største dyret jeg noensinne har sett. Jeg synes da, jeg har fortjent det. Du er godt dverg, skapning. Mm. Da må jeg gjennom fellene igjen. Nei, vet du hva, jeg skal tenke på det over en natt. Ikke dø selv, jeg lever ikke livet med å lure folk. For å kjøpe... Hva er det du ingeniører, din slåsk? Jeg lurer folk, alle trenger en god dør. Ja. Men, sånn som det er i kaffetjenesten, men det
Kan jeg kjøpe dør og bilde på en annen nettside? Oi! Oi! Jeg må svare deg! Spis øksa vi! Oi! Jeg må svare deg! Der er jeg. Nice! Teamwork. Nice. Det var bra du hjalp det, Null. Ja, ja, jeg er alltid klar for ulykkelig. Åh, sting. Åh, åh, åh. Nei, spiste du mens du sprang igjen. Jeg er en idiot. Null. Hvis du tar masse kull når du springer, får du da kullsting? Nei, ingen tro på. Så vi får alle sting. Ok. Jeg er tverk, og jeg får sting. Ja, du har jo litt av organiske innvåler. Jeg har jo bare masse kabler og... motherboard, sant innvegg. Aha. Ja, jeg vet ikke så ikke. Motherboard! Kom igjen! Menneske! Nei, jeg tror jeg skal spørre om jeg kan få mjau. Det er jo åpenbart at jeg skal ha mjau det fairing til slutt. Hva er navnet? Jeg heter Steve. Så trigger jeg heller ingen følger. Jeg heter Odd Steven. Det kan ikke læres bort, det er bare dverger som kan det. Hvordan går det med Odd-Steven? Jeg tror ikke vampyrer skal noe med hammeren. Han har vært død i 15 år. Jeg vet ikke. Jeg skal passe meg litt for dem. Jeg skal jo tross alt i begravelsen, eller konfirmasjon, eller hva det var. Så da kan jeg jo ta og låne hammeren. Ja, det var trist. Jeg var ikke så trist, han var ikke. Han var en kødd. Men hvordan stedet han? Jeg vil ikke snakke om det. Ok. Var det død som slo på han, og så fikk jeg en sånn blodtommel? Og så... Klemte han fingrene i døra. Ja. Det er ingen i vår familie som har døva og klemt fingrene i døra. Skryt hals, det er tre i min. Men det var riktig nok døra under vann, så da satt de liksom fast, og så... Det var ikke sånn katta til null, for... Jeg mener... Hæ? Hva sier du? Nei, jeg kom til å tenke på matta til null, den matta du la ut. Det var fin. Fjo! Hvor... Wow! Hvor du kommer fra, Steve? I det landet? Jeg har ikke sett... Hvor jeg kommer fra? Ja, altså, null kommer fra fremtiden. Fremtiden. Kommer du fra notiden? Hvor blir det? Jeg er nå her. Her? Oh. Du er der, ja. Kom du gjennom en magisk dør eller noe? Hva er greia med døra? Er mer enn bare døra. En magisk hold da, jeg vet ikke. Hva du ser om mor mi? Jeg ser at hun er en anstendig kvinne som har oppdratt ett godt barn i alle fall. Jeg håper okay. Jeg tror ikke jeg nå på. Søsteren min i Flatangen er skikkelig kjæring. Nei. Jeg trykte feil. Jeg har hørt at sånn der musikk er svart magi for den verden her. Jeg trykte feil, beklager jeg. Det var ikke veldig, ja. Jeg trykte feil. Ja, ah, det går fint. Jeg skal egentlig trykke på. Imellom oss-musikken. oss imellom. Ja, oss imellom-musikken. Sorry, feil. Dårlig oversatt. Så det står her. Oi, hjelpes. Er det fra de tider, eller? Det er sånn... Seremoni som for begravelsen til bestemålet til Rob. Jeg liker ikke noen roboter for ditcha. Ja, nei, det kan hende. Nei, det går fint. Katt og mine tok bare på tingene dine. Gjorde de det? Jeg traff en dame som heter Sara. Jeg var helt sykt opptatt av roboter. Jeg er litt redd jeg gikk med film siste. Ok. Der er hammeren min, ja! Hva type robot er det? Den tror jeg også var jævlig. Sånne fremtidsroboter. Ja. Men, nei, har det vært meg? Takk for informasjonen. Jeg tror det var en fysselig fan.
på kantinen. Her, ja. Ja. Vet dere hvor katterike er henne? Katterike? Ja. Jeg har hatt noe rykte om det. Jeg har hatt det. Dem har jo sikkert katta overalt. Du, å, null. Dem vet sikkert hvordan ja. Man får i livet i katten. Ja, nå er jeg Vito på saken. Ja, Vito, jeg har glemt, sorry, jeg glemte at Vito var på saken. Hvis det ikke går gjennom med Vito, så kan du i hvert fall høre med de kattene. Ja, det var veldig hyggelig. Jeg møtte en katt som heter Katt, og en katt som heter Mini. Hva heter den andre? Mini? Mini, ja. Mini? Og er det katten til Vito? Jeg tror det er katten til Katt. Det hvor jævla meta blir jeg nå? Det er veldig forvirrende, så er katteriket, fordi alt de sa hørtes ut som mjau. Ja, jeg skjønner ikke noe til hva de sier. Og mjau er navnet på hammeren vi så, så er det veldig, det er liksom alt går ihop. Mjauner. Oi, det var glatt. Wow! Det er viktig å gjøre meta. Ja, men da tenker jeg at jeg skal sprenge ned på kontoret mitt nede på her, som jeg driver å bygge. Ja. Og sette meg en stol der en stund. Har du registrert deg på Altinn? Har du opprettet aksjeselskap? Nei, det har du ikke lest skiltet. Det er et enkeltmannsforetak. Jeg har ikke tenkt å registrere noen ting enda. Ja, har du betalt til foretaksrevis da? Jeg trenger ikke det enda. Ja. Har ikke fakturert en skit ennå? Nei, det er veldig kompensiv, vet du. Når du begynner å få ansatte, så blir det litt. Jeg har hørt om en annen kar som bor her, som heter Jan. Kanskje han er interessert. Jeg liker nesten å menneske ansatt. Ja, du sa... Ja. Hei! Er det fordi de er høyere enn meg? Å nei! Jeg har noe kull! Det var synd. Jeg er bare flint, ikke du? Nei, det er kul. Det er jo helt likt. Ja, jeg ser ikke forskjell på det. Men det var veldig hyggelig å være på reise med dere. Jeg er veldig spent på hva som skal foregå i det bryllupet. Men jeg må nesten bare gå tilbake til hula mi og arbeide. Det snakkes med deg, mann. Ja. Vi snakkes. Snakkes, folk. Tjo hei. Lykke til med selskapet, og lykke til med død katt. Ja, jeg må bare finne kul. Ja, kul. Hva du sa for noe, Steve? Jeg vet ikke. Jeg er forvirret. Vi snakkes. Hei da. Hei. Nø. Jeg vet ikke om jeg har lov å synge den sangen. Au. Litt brød for øvrig. Ja, det ble en liten kort stream på meg i dag, men det var bedre til ingenting. Hva dere sier for noe? Ja, Steve visste hvor Katopia var, ja. Ja, men han må jo ha lykke til med døde katten sin. Altså, vi dverger sier det som det er. Jeg tror ikke det er så mye man kan gjøre med en død 13. Jeg tror jeg fortsetter å kalle hammeren for mjøe. Ja. Mjølken. Nei, jeg er ikke så glad i melk, vi dverger. Vi liker vann, lava og bjød. Ah. Det går bare lekkert, men nå må dvergen sove. Tusen takk for at dere følte den korte streamen. Så snakkes vi på. Det blir jo enda mer eventyr forhåpentligvis på søndag. Åh, ha det bra, folkens.